Fordelen med å være nummer 69 på talerlisten, det er at mye er allerede sagt. Ulempen er at det er sagt av andre. La meg derfor få kommentere noe av det. Representanten Martinsen og mange andre representanter for de rødgrønne partiene har snakket om krisen i Europa og angrep den norske høyresidens skattelettelser i samme åndedrag. Som om lettelser i en særnorsk skatt på norske arbeidsplasser skulle føre Norge ut i økonomisk krise. Vi må kunne forvente redeligere resonnementer i denne sal, At også statsminister Jens Stoltenberg argumenterer så overfladisk og lettvint, gir grunn til bekymring. Hellas, Spania og Italia har det til felles at statene har levd over evne, lånt over evne og unnlatt å gjennomføre helt nødvendige reformer i skattesystemer, pensjonssystemer og andre offentlige velferdsgoder. Dette er krisens utgangspunkt, og det er her vi må finne krisens langsiktige løsning. I møte med sviktende etterspørsel fra våre viktigste handelspartnere er det helt nødvendig å stanse tappingen av egenkapital fra bedrifter som allerede opererer på marginen og som går dystrere tider i møte. Hjørnestensbedrifter som i verste fall må låne penger for å betale skatt på en virksomhet som går med underskudd. Trond Giske forstår denne problemstillingen. Roar Flåten begynner å innse alvoret. Representanten Martinsen og i likhet med mange av hennes rødgrønne kolleger foretrekker ideologiske skylapper. Representantene Valen og Solhjell lurer på hva Høyre mener om klimaforliket. Jeg forstår deres behov for å snakke om andres klimapolitikk, for selv har de for tiden ingen. I statsbudsjettet for 2012 er det kun foreslått ett eneste nytt klimatiltak for hybridbiler. Utover dette, ingenting. Ingen signaler om å sette i gang med samfunnsøkonomisk lønnsomme tiltak fra Klimakur. Ingen signaler om å prioritere kollektivtrafikk i storbyregionene. Tvert om, Lørenstingen i Oslo torpederes. Ingen signaler om å prioritere biogass, bioetanol og biodiesel. Tvert om, signalet er full veibruksavgift. Ingen signaler om langsiktighet og forutsigbarhet for elektriske biler. Tvert om, lekkasjene fra Finansdepartementet tilsier det motsatte. Ikke noe ekstraordinært løft for jernbanen som kan bidra til å løfte landet utover det som allerede ligger inne i Klimakurs referansebane. Ingen satsing på fjerning av oljefyring i offentlige og private bygnings- og boligmasse. Ingen klare mål for energieffektivisering, ingen oppfølging av Arnstad-utvalget. Angrepet fra Valen og Solhjell ble derfor litt patetisk. Regjeringen har flertall, den kan gjøre hva den vil, den velger å ikke gjøre noe. La oss i fellesskap innrømme at dette er vanskelig, at vi må komme i gang, og at det blir dyrere og mer krevende å nå klimamålene for hver dag regjeringen somler. Og la meg legge til, la oss ikke glemme det klassiske naturvernet, selv om klima er viktig. Det er ingen grunn til å kutte dramatisk i skogvern i Norge og opprydning av giftige sedimenter i fjorder og havnebasseng, slik regjeringen nok en gang foreslår i 2012. Naturen er tross alt ikke bare en arv fra våre forfedre, men like mye et lån fra våre barn. Til Solhjell og Valen vil jeg derfor si, ta ansvar, eller overlatt ansvaret til oss. Vi er beredt, alltid beredt.